Du er helt fantastisk! Seriøst, nei, altså jeg er ikke fantastisk, jeg er bare meg selv. Neida, det er ikke meg Oscar prater om. Oscar og hun her, Ninni altså, har nemlig stemmene i den nye kinofilmen Elleville Elfrid. Mer om dette snart. Mange av dere har sikkert sett Elleville Elfrid. Og nå har denne serien blitt så populær at det faktisk er blitt laget en kinofilm av den som har premiere i dag. Og vi har vært og pratet med Ninni og Oscar, som har stemmene til Elleville Elfrid og til Henrik i kinofilmen. Wow! Du er helt fantastisk, Elfrid! Dette er ingenting! Du skulle vært på sirkus! Sånn ser det ut når Oscar og Ninni spiller inn stemmer til filmen Elleville Elfrid. Men best av alt var... Hva da? Og før filmen kom på kino, skal Ninni og Oscar ta med seg familie og venner for å se resultatet. Noe de gleder seg veldig til. Det er jo veldig gøy, og man sitter jo liksom og er litt spent på hvordan det blir, siden animasjonen ikke var ferdig når vi spilte inn. Men det er jo gøy å se... Eller høre seg selv, da. Kom, så finner vi Henrik sammen. Vi to skal finne Henrik. Elleville Elfrid-filmen den handler om... Vennskap. Ja, mye vennskap. Og litt sånn sjalusi. At det er liksom løsningen på at man kan ha flere venner i en vennegruppe. Og at man trenger ikke... Man trenger egentlig ikke å føle seg utenfor. Man kan bare spørre, hei, kan jeg få lov til å være med? Og så fikser det seg. Ninni har blant annet tatt stemmen til den unge Elsa i Frost 2, og Oscar hatt stemmen til Simba i Løvenes konge. Men det var likevel litt annerledes nå. Så til vanlig så dubber vi jo etter engelske eller andre språk, da, som andre har gjort. Men det gjorde vi ikke i denne filmen. Da var det liksom vi som var originale. Han er ikke gammel nok. Nei, man er aldri for ung til å lære Simba.